bor i kommuner rundt i Norge, tenker jo at kanskje folk kan jobbe, bo hos oss og jobbe i forhold til en arbeidsplass i Oslo eller andre steder. At det blir større muligheter til å kombinere et digitalt arbeidsliv og et fysisk oppmøte. Og i, som du vet, i Arendal, og det et regionalt prosjekt, så satser vi nå og håper på at det blir en stor batterifabrikk. Altså en grønn teknologi. Vi har Biozin, anlegg i Åmli. Vi har andre større industrisatsinger som er veldig interessante, som er veldig kunnskaps- og kompetansekrevende. Det følger med seg doktorgrader, og det følger med seg folk med høy kompetanse som også må hentes internasjonalt. Klarer vi å samle et arbeidsmarked, altså klarer Arbeiderpartiet å ivareta både den mer tradisjonelle industriarbeideren i tungindustri og den nye industriarbeideren i digitale næringer? For det første så tror jeg du har rett at det kommer til å være, vi kommer til å arbeide på nye måter, og det gjør vi jo for hvert 10 år til 10 år, og det vi har sett nå med koronaen har vist oss noe av det. Jeg er ikke sikker på at lykken er at alle skal sitte på hjemmekontor, for jeg tror det er noe med det sosiale på jobb som er viktig, men det kommer til å bli større variasjon av det, og det gir muligheten også til at du kan jobbe andre steder enn akkurat de mest sentrale stedene. Så tror jeg punkt to, og det vil Arbeiderpartiet alltid være i fronten på, vi må sikre et trygt arbeidsliv. De aller fleste nordmenn sier at de har det trygt på jobb, men det er for mange som ikke har det. Som ikke får en helt fast stilling, og det gjelder også i det offentlige. Og det gjelder i deler av den private industrien, hvor det er innleie, hvor det er korttidskontrakter, og hvor det er utrygghet. Og det går jo rett imot den norske modellen. Altså, du investerer mindre i en leiebil enn du gjør i en, den bilen du eier selv. Altså, folk som er inne på kort tid og ut igjen, da får vi mindre av det at vi investerer i kompetansen til folk som jobber der. Så er det jo over til det store temaet om industrien, og det Gro som sitter der borte, vi satt i programkomiteen med meg i Arbeiderpartiet, jeg tror vi kan fortelle om Gro at skift i den komiteens stemning kom egentlig når vi snakket om miljø og klima og industri. Fra å se på dette var en stor utfordring og et problem til å si at hvis vi gjør det på riktig måten, så er dette muligheten. Altså, industrien sitter på muligheten til å produsere med fallende utslipp og komme med ny teknologi som kutter utslipp og skaper nye produkter. Og da er jo batteriprosjektet utrolig spennende. Jeg var og besøkte det grundig her tidligere i sommer. Og det er jo industri som er veldig kunnskapsintensiv. Det skjer ganske fort. Jeg må si det som jeg frykter med industriprosjektet på batteri både i Arendal og i Moirana, er at det blir en næring hvor vi må fly inn og fly ut folk til å jobbe der. Vi snakker om at det kan bli 2-3 tusen i arbeidsplasser, men er de forberedt på å kunne ta de jobbene? Jeg mener frykten vi kan og må ha er at vi kommer til å få både en høy ledighet og en høy mangel på arbeidskraft. Og det er jo der utdanningssystemet vårt må inn. Og vår kollega Robert i Arendal, din ordførerkollega, han er jo nå i samarbeid med Universitetet i Stavanger med de videregående skolene for å få opp batterilinjer, slik at unge mennesker kan velge de fagene og bli fagarbeiderne, ingeniørene, doktorgradene. Og inntil vi kommer dit, så må vi rekruttere folk fra Korea og Asia, som ligger foran oss på det. Men dette minner jo litt om starten på oljealderen på 70-tallet. Da måtte folk utenfra komme inn, men så fikk vi veldig fort tak på det selv også med våre egne fagfolk. Så det å ha en mer aktiv næringspolitikk er jo en av kjennetegnene ved vårt partiprogram nå. Vi ser at det er tre store oppgaver vi har på dette 20-tallet. Det ene er å få unge mennesker inn i arbeid, som jeg sa. Det tror jeg er en hovedsatsing som går helt fra tidlig skoleløpet gjennom videregående og inn i det arbeidslivet. Punkt to, vi må lykkes med å kutte klimautslippene våre med 55%, har vi sagt. Det er en formidabel oppgave. Og punkt tre, vi har eksport som faller som en stein. Altså Norge som er et land som selger og kjøper, vi er i ferd med å gå i minus selv med oljeinntektene våre. Hver for seg er de tre oppgavene formidable. Sett sammen, så er de selvfølgelig enda større. Og for det mener vi at vi trenger en mer aktiv statlig næringspolitikk, hvor staten også må være med og gi drahjelp til små og mellomstore bedrifter, og noen av de store lokomotivene som, hvor staten eier helt eller delvis, må være med og føre an for å lykkes med det vi skal gjennom. Det er en stor, stor oppgave som jeg ser at vi ikke er på vei til å løse nå, og som jeg tror vi trenger et skifte for å få til. Ja. Bare for å berolige deg litt da, i forhold til
den lille nølingen du hadde rundt å flytte arbeidsplasser til andre steder. Så vi skal nok sørge for at folk sitter sammen og har det hyggelig og kollegial. Og vi har kaffemaskiner, og det litt av hvert, sånn at vi skal ivareta det sosiale delen av det. Vi sier ikke at alle skal sitte på et hjemmekontor. Vi ser jo at mange har gjort det nå på hytter og feriehus, som det står biler utenfor, og det lyser vinduer og så videre. Men vi vil jo gjerne samle i næringshager og i næringsklynger og arbeidsfellesskap. Så jeg har et håp om det. Samtidig, og når det gjelder kompetanse til for eksempel grønn teknologi, batteri, så er det interessant også å begynne med våre videregående skoler. Der er elektrolinjer, og det er andre som med flinke mennesker, flinke lærere, som kan bygge en kompetanse som jeg har veldig tro på. Så vi tar den utfordringen, for å si det sånn.